Herren være vid tykkum. Latum okkum öll bia. Allvalde god himmelske fægir, som ikke brøyting eller omskiftingar skudgi tja. Værtøkkum ter fyrir nage ive nage, som to i taimon undanfarn og toginun heve sunt okkum og fetrum okkara. Og vær byggen til fyrir kjev okkum sinter okkara, fyrir Jesu Krist skuld, og gjør navn tutt urme til frelse, og til styrke tja følge okkara. Hesa adventna som vi nu liva og oppleva, og Jesum forgåndkjelig høyme. Og djev okkom om i Jesum are okkara tøyme skulle komme, ta sælat for inn i et himmelska rujt, for i øynborna son til Jesus Krist, som vittar liver og rævor i øynløyka høylava andans og en sannur god altor og æver atlar. Vi skulle lesa bort ur predikarnen i Gamla testamentet ur 3 kapitlen og leva årene såløyes og Jesu navn. Fyre ødlån en avmarska stund, og øyne kvar loter under himmelen hever søyna tøy. Jeg føast hever søyna tøy, og jeg dødj hever søyna tøy. Jeg setta nyer hever søyna tøy, og jeg teka opp det som nyer sett hever søyna tøy. Det som henter hever langt vere, og det som fer at henta hever langt vere avår. God løytar opp atter det som færre Alt fer som løyena, alt kommet avmålt, og alt fer atter til måltar. Hvor veit ante mannabadnana støyer opp etter, og ante djaurana fer nyer til gjerrar. Såleis sa at ikke bedre til mannen enn at han gledest ved arbeidet sutt. Tog at til loter hans herra, tog at hver kan få han til å hitje inn ut her, som henta skal etter hans herra det. Amen.
Nei, være vi jokken og frigjør fra gode fægeren og herren Jesus Kristi. Har kjenta røtter med blodjan kattla, nå stilt mot atjer man nyer fattla, og i trygg og sæl og kvultar havn. Dæveren stittest nå av olvara, tar døbro, dimmo, dear, fyri jól, sier skalden. Men kjøttgångur hinvegen at, og skipet stevner fram af her. Vet hvor øynstakur som sankeren sier, et livsfær. Og vi tar liftene lovårene at han allgåe allvalgte fylkjer okna ferene over livsens hav. Og alla stedene vi under Guds vernd og omsorg. Våre vi befallaje i Guds hender. Våre vi øysne velfærden som menneske. Hetta var neka hine gamle lite av. Og hetta øysne neka sjåmaveren veit best. Tog at han kjenner havet best og i ødn og logn. Men vi så synsja, vi her i Vesterkirkene og fylkja og sier takk for Roland Kristiansen, som nå ikke orska i møyra. Vi sier takk for det han vær og i sin familie, batna og unglinka arene av skala, og så gjerne mange arene i havnene. Her tog vi og han sette bygg og levde sin alder. Vi sier takk for det han vær med til en arbeidsfellavar, ombord av skipet. Her han åtte sin drikvaste arbeidssted. Først som dekkare, så skipare og styrmjøver. Vi sier takk for det han vær øysene og gamle og olvara. Alt øynar virkesfulser, ahovavor, tauviltjan som ditt søtte, gjøre løyde bort rur seg sjálfur. God djevende hånden øyna sæla kvult, og okon ötlån etter strøy og strev her, øyna gledelige opprøst. Vi skulle gjøre for hans hitja ned ui at det gamla testamentet, her som David Salmer 32, øren til 8, sier så løsner. Jeg vil til lære og vise til veien, til skal genka. Jeg vil hava egene etter der. Det var det, ved okkar og det, hava vi finne forerande fra gode. Lät okkon nøyta. Ongen vet hvordan mengar slukar gaver vid for at få. Kanska hetta hins søgnaste, eller kanskje mennesker etter. Men vid øya best løtena her og nå. Og jeg vet ikke at sier takk for disse gaver, og så der, og gjøre bruk av dem. Og hvordan gjør vi nå av bestan hatt? Visselig det flere møveløkere til tess, okkara å velge en gaua loten, sier Guds ord. Men dagsens gave, dagsens idé, kunne vi takka for det ved at minne okken av, at vi skulle være donalig, og hentan hatt, viser vi takksomme og gavene til vidring hennes sømmer. Vi skulle nøyta dagen, vi tjenest og vi medmenneske og god. Hetta hever øyne neka vi arbeidsmoral å gjøre. Vi skulle til bruka den godgivna dagen vel, til neka som ganglet For mange okkara det helst til trångt, til mange løtan bare færen fram vi, utan neka størveis.
Vi omkring fyrir stavne hava vi det best. Etla som predikaren helt fire, som vi lauser i Janne, så løsner sa jeg at han ikke bedre til mannen enn at han gledest vi arbeidet sutt, tog jeg til loter hans. Og etne røyker et han, som kan arbeide vi tog, som hansara ahove eller hennara stender til. Sjølt arbeid som for mange kan synes trupult og kjeilet, kunne vi hava et avvist nøgtsemme visser om vi hava hovan og sval vi i arbeid. Og her var vi til sjølve nekka valgte. God gjør vi okkon vurste om her òsne. Hava som man òsne hova er reglelig arbeid gjør okkon rammena utan tilværende. Hetta sast best, ta vi ikke vært fære opp til, og måtnanar, ta så tutningar mykje likevel at finne okkurst, etter at vi gledast uittøy som vi gjør, som predikaren tok til. I det så skulle vi være takksom. Så løsner kunne vi takka for hesa dyra bære gave som vi finner på morgen, ta vi vakna av. Vånande verer hon til sikningar for fløyre enn ansjalva. Og i det så fyllte jeg ved Roland. Og Roland, som i det verer til kvuldarboren, han var født av Skala, den 11. september og i 36. Sånner Mio, født Rasmussen, og Alexander Kristiansen, bæg av Skala, og vaks opp i godsøyta, som den 3. av 6. Sjåløyve til gjørdest hansara. Han var unger til Kips, og så gjerne av sjåmannsskola. Men han var her, ta møtte han Øysne Tove på et holm og Kvalpa. Og som du søtte, og i boet hinne med en veien, her i Nils Finsens gøte. Hun tante tja mine Wilhelm, og jeg hatta forretningsene. Tove og Roland finner dødene, Anne Marie og Katrin og Marion. Roland silte. Han var ved Breste, så sti helt av Valtrusjenum, og han førte væren til Paul Hansen, og får så atter ombord av Brest, inntil han får vid Løytje. Da så Brester fikk kraftblokk, så be justitionen han er for at Østland, at kunne seg om til nødje nødavøyene. Og her var Roland Øysten vidt Veimann, østlenskon nødaskipen, Arnan kom heimatter, og får ombord atter av sitt Brest. Silta fiskarøye var negv, og salta var i tunnor, men Øysene fiska til gå anna. Søttene så var det bøyner og Kvitanes, og i fiska i rætjer. Hetta var alt nøyt, må man sige, ta i tøyene, at vilja vi hesar grøyen og til hentan fiskeskap. Sørste åren jeg sjån, hei Roland utrøra bad, her Nordhavsrøren kvørst år var sjálfsagtur. Ta en løta vær, utrøra løykjende, at trøyta sjekven mittlen anna fra øyeta om varanar. Oppelagstur er det rett ut i Artsjon og prata vi felavar i skolen og underhusen her. Her var menn vi livsrønten av sjøen. Det sagt at sjømæveren er ikke råleiser, så ble at vi er tidlig til. Tidlig til at her var ofte kreativa gaver og øsne. Roland domte etter her at eksperimentera, som de søtte, med landa vi at torska fisk,
gjøre mat, og så var han øsne hunta viner. Hei gauar løter sammen med hunden og tjataimen i familjene, og i øsne finke han gauan bita fra honom og for sålesnar øsne at elska han. Øsne var tei mittlen tei trofast og her og i kyrkjene tei klokkene kattla. Herren trøste tikkun som væra og i sorg og sakne. Tove, Anna-Marie og Tøyne, Katrin og Tøyne, Marion og Tøyne. Og sviarfalkene, appabøtnene, de tutsi appabøtnene og lenkappabøtnene 2. Sisjen, Roland og Tikkara, familia, viner og arbeidsfellar var av Skjegve og land. Men styrke Herren okken allra mest, vi vånen henne kristne, opprøst og evet løyva evsta degi. Her i alle loter det nutsur, og alt sålastnar som vid fæverlige yngst jokken til, og i badensens øynfeltene drømte Her som i jólasangen skriva, her som frigjør av foltum, og vid frøast, tog jeg at okkon frelsare føtter og i det. Guds frigjør være vi her. Guds frigjør være vi okkon ødlom. Og vi hesten åren så vil i hene løsa fri iver minne Roland Kristiansen. Frigjør Guds ter være vi, oi æver, Herrans fri. Lat okkon bia. Gå og god og himmelske feir. Til som en livsala påskamorgen røste såntun opp fra hennom deg. Vi sier at det takk for Roland, og takk for Løyve, og i vikendje og medgendje, vi glede og sorg. Hjelp okna syrke og sakna okkar kære, men ikke som teg og jonga vevnøya. Lat okon herra tror møter kvøylige kristne vevnene, her som to er ljøs og okkara øynast av bjergjeng. Og hjelp okna vinna sier av deians øyta, og i vissare vevnum opprøst og evet liv. Og minna okon til endans av at her to som til det okkara, så at vi to hjertans øynfeltene lukka som fæta trunna av Jesu Krist. Det ber vi og Jesu navn. Amen. Vi får nu at synja nästa salmon mer sagt man stær og i til hua.
Jeg skal for det erværende takka ødlun hjertelige, som imenskene hatt hava sånt hjelpsemi og samkjenslo, og så nu kommet her i det at fylkja Roland til hans seneste kvultarsdag. Eisne takk tid som hava fyllt vi av strøymingene. Jeg skal si fra at etter gjerraferna så det ødel somol hjertelige velkommen nian av Nudja Hotel Brantan i Erbe. Ødel hjertelige velkommen. God valgsikne så okkom ødel. Vi får nå at synge at han søgneste solmon takk god for alt som hendte, for gaver til oss ber. Og vi reiser okken, og bererne kommer til kistene som vil borne ut under sørste verset.